er en rytter som er sterk i småkupert terreng, sånn som vi har her i Ladies Tour. Og hun er en rytter som kan vinne en spurt for et brudd. Emilie er en av de beste spurterne som stiller opp her, og hun er tilrekkelig bra i bakkene for å være med over. Og er utrolig sterk på veldig mange sett.